So, da vi scal show mest po tid serier. Tid serier, vi scal first show va de ar. Tid serier, historic data for et special bosom Grönland for prognose. Ok, so vi er per historic data. On nous met historic data, mais historic, mais Tid dag 1, dag 2, dag 3, dag 4. So. Det är historic data. Det är väldigt viktigt, för du kan ha data, dag 1, dag 2, men som är icke sammanhang. Så historic, det menar att det är för flera dagar och det är en sammanhang mellan alla. Okej, så ett spel flyger en monster. Så det är den idé som vi har en monster som gynnar sig. Okej? Så, point att visst, det är en monster. Vi kan förstå hur ett spel fungerar på en måte. Visst, vi kan analysera den, det är ett spel. Vi kan lägga god prognoser. Det är el point. Det är via historic data och in i historic data det är en liten mekanism som gör så att information från dag 1, 2 och 3 hjälper oss för att prognosera ett speciellt för dag 5. Så vi är prognoser baserat på tid serie. Vad vi gör med det? Vi gör för att bryta kortsiktigt. Som sagt, alla prognoser fungerar bäst på kortsiktigt. Operationell nivå. Och idén är real. Vi fokuserar på operationell nivå. Det är den viktigaste punkten. Via data som vi har nästan för nästa vecka eller 2 veckor i framtiden. Så där vi kan ha vi kan dra nytta från tidsserier. Okej? Vi kan självförbruka aggregat tidsserier. Tidsserier för nästan alla bedrifter eller för kvartal, ett speciellt. För att bygga det för de nästa år. Men det blir självfølgelig en väldigt stor osäkerhet om det. Så det är bäst idag att bruka tidsserieprognoser på kortsiktig operationell nivå. Va, vi ska pröva att del une légende monstre i tre ting. Trends. Veldig enkelt. Skal et spesiell øke. Gå ned. Fortsett samme. Så det trends. Gå det på en eksponensiell måte. Gå ned alt ned, alt opp. Det trend. Ok? Det vanligvis veldig viktig for deg. For å... Ja, det veldig viktig for deg. Hvis du vil planlegge noe, og du må vite at hvis et spørsmål skal øke eller ikke. Så det en trend. Sesongmønster. Vanligvis du har syklus. Du har få jobb før jul. Hvis du jobber på Amazon, det veldig... Amazon en veldig god eksempel. Du har veldig få jobb. Ja. Du har få jobb på Amazon i mars, april og sånn. Men før jul, har du så mye jobb. Ok?
So, wie du selge Pinochet, du skala en velis tour saison Münster. Wie du selge gi is samme, klar, samme. Wie du job po big industry, samme ting. Wie du job po van fabriken, samme ting. Du skal selge mer i sommer en winter. So, det veldig vanlig at vi en saison Münster. Ja. So, c'est le cyclus. Vi forstår vi idéen cyclus. So. Det fungerer på cyclus. På saison. Til fait diet. Ja. Det nøys. So, ideen at med trend og saison mønster, du drar alle informasjonen fra din historic data. Men det everyday life. Og masse ting skjer. Men det ikke faktisk informasjon, det bare noise. Ja, bare det. Så, ja, det alt som skjer, kunder som spør ikke for å det blir en sjåfør som blir syk og du kan ikke levere, det blir en maskin som ødelagt, og du kan ikke produsere, det blir ja, det blir ikke informasjon. Det blir ja, bare daily life. Daily life. Så der har vi en veldig gøy tidsserie. Det antall følelser per måned i New York. Så der det riktig data, det finnes på internett, fra 1946 til 1960. Ok? Så det riktig data, real data, det var så mange antall fødsler per måned i New York. Så først, du kan se på trend, der det en glittende gjennomsnitt, vi skal se hva en glittende gjennomsnitt, som går litt opp, så vi litt en, det øker. Litt etter den andre verste kan det gå ned, og det øker. Så der har vi en trend. Vi ser, ja, hvis det var et spørsmål, ikke antall fødsel, vi ser, ok, ja, der har vi et spørsmål øker. Så etterpå vi sesonal. Hvis du sjekker der, du ser at det en ned. Og da vi bruker det, jeg skal forklare hvordan vi kan kalkulere den. Så ja, for de som flink, vi gjør min 6 i sommer, ja. Så vi mer barn i vinter enn i sommer. I sommer enn i vinter. Som er det. Og etterpå det bare noise, random. Det ikke noe informasjon spesielt. Det bare, hva viktig med random eller tilfell, ja, random, noise. Hva det viktig, det å sjekke om vår formulen riktig. Ok, så hvis den følger en normal distribusjon, jeg skal forklare hva det, vi kan vite, hvis vi riktig. Det den noise der, som hjelper oss å vite om vi en god prognose eller en dårlig prognose. Du forstår bra at vi veldig mye bruket informasjon. Trend og sensasjonal ikke også relevant. Men hvis vi veldig, veldig litt variasjon, trend og sesonal veldig viktig. Gi oss mye informasjon.